Der var du, ja. Ja, visst var du der. Da er du hjertelig velkommen inn til igjen denne bibelserien. Jesus kommer snart, og de profetiske hovednøkler. Spennende, herlig serie. Dette er del 5. Vi har vært innom del 1-4. Del 1-3 er direkte også på Facebook. Også på vår YouTube-kanal, Gate- og Amcar-pastoren, eller Jon Wille Lien. Og fra del 4 og utover, det blir mange deler, om forskjellige hovedlinjer nå. Om profetordet, brudens bortrykkelse, Jesu gjenkomst i lufthimmelen på Oljeberget. Det er to forskjellige ting, så du er klar over det. Nå venter vi på Jesus i lufthimmelen. Og så kommer EU, Antikrist, etter at bruden er hjemme, dyret, tusenårsrike, den evige ildsjø, dommen, det nye Jerusalem, dommen for den hvite trone, masse ting, venner. Spennende, herlige ting, som profetordet sier jeg klart. Jeg hørte en forkynner her, bare tørt seg litt borti. En må jo følge med litt når vi underviser, vet du. En av de mest kjente sier at åpenbaringsboken, det er noe som har vært opp, det er noe som har vært det. Har du hørt for tøys og tull, som Sverre Kornmo sa? Åpenbaringsboken, det er gitt sammen med Daniels bok, det er det mest profetiske kartet som finnes i vår tid. Kapittel 1 så får Johannes åpenbaringen fra Jesus, som egentlig er Jesus åpenbaring. Kapittel 2 og 3 er om de syv menigheter, som er et bilde på endetiden og hva som skjer. Kapittel 4 så rykkes menigheten bort, som Sverre Kornmo sa. Da finnes ikke menigheten på jord lenger. Og så kapitlene som følger, da er det vredens tid og alt som skal skje ved jord. Så kommer vi inn igjen i kapittel 19, blant annet, når Jesus går ned til Oljeberget sammen med den frelste brud, og ånder på Antikrist og hele hans her, og så ny himmel, ny jord, så videre og så videre, så vi kommer inn på. Johannes åpenbaringsbok gjelder i dag. Jeg prøver å forklare deg. I del 4 så oppsummerer jeg litt og forklarer profetordet. Det må du få med deg. Den er viktig, del 4 også. Der forklarer jeg litt. Vi må forklare folk ting så de skjønner det. Det kommer jeg litt tilbake til nå når jeg skal lese litt. Del 4. Der forklarer jeg og oppsummerer ting så du skal forstå ting rett ut ifra profetordet. For jeg sier også i del 1 at det er to hovedsyn også når det gjelder det profetiske ordet og hovednøklene. Hvor mange åndeliggjør de fleste ting at vi har det i Kristus. Ja, vi har masse i Kristus, men du må ikke sammenblande bokstavlige profetiske ting med at vi har det i Kristus. Det skal skje profetisk. Ja, du har de som åndeliggjør skriften og det de ikke forstår eller vil forstå, og så er det de som tar profetordet nøye. Sverre Kornmo, Gillebrand, Svartdal, Wisløff, Arthur Berg, alle disse her, opp gjennom historien, David Wilkerson og alle sammen, som gjør som Jesus og apostlene og disiplene. Så du som åndeliggjør profetordet, og lyder disse forkynnerne om at det er Johannes åpenbaringsbok, mye av den er åndeliggjort, og det gjelder ikke til vår tid. Du lyder ikke disiplene, apostlene og Guds ord. Jeg er klar over det. Så nå må du inn i Guds ord, og se hva som står. Følg med nå. Ja, det var Gate- og Amcar-pastoren, så hadde jeg klart å tydelig til deg. Venner, det er herlig med Guds ord. Dette er femte delen, og jeg skal bare ta med litt her i begynnelsen. Se, jeg kommer snart, og min lønn er med meg til å gi en vær igjen ettersom hans gjerning er. Og så sier han i Åpenbaringen 3:12. Se, jeg kommer snart. Jeg skal lese det så jeg får det riktig, for det er viktig. Jeg kommer snart, hold fast på det du har, for at ingen skal ta din krone. Hør, min venn, du har fått din krone. Du bønnebarn, frafallende, som hadde denne frelseskrona, nå er tiden inne. Jesus kommer meget snart. Ta imot han. Han fordømmer deg ikke. Jeg har gjort så mye synd, sier du, så mye gærlig. Ekteskapet mitt har ryket, og jeg har mordet folk, og jeg har vært en svinpels og gjort mye gærent. Spiller ingen rolle. De verste svinpelsene og synderne ble de mest herlige redskapene. Vi gjør som det, William Booth, gjør vi som er ute på gater og streder mest. Vi går ut, og så begynner vi med de verste, og så gir vi de suppe, såpe og frelse. Halleluja! Jesus kommer snart! Og de profetiske nøkler,
Det i ferd med å settes i. Noen av de står allerede i døra, og dørene åpnes på noen av de, og noen kommer til å åpnes. Du med? Ser du de profetiske dørene som åpnes? Vær våken nå. Vær våken, min venn. Det mange ting som forurenses i vår tid. Jeg kommer til å gi deg ildkuler og ildfakler, så du får litt ordentlig bakoversveis, men det trenger vi iblant. Men det mye sammenblanding. Det mye sop ihop. Jeg var i Nord-Norge og fikk en rett som kalte sop ihop. Det var nydelig, men når sop og hop blir i menigheten, da må vi klargjøre her og gi dem rett kost. I tillegg i kristenheten det masse forurensning og miljøskadende stoff. Du vet, Miljøpartiet og de her, de driver, vet du, også skal ha oss til å gjøre det ene og det andre, og det veldig bra alt det. Jeg skal ikke gå inn i politikkens verden nå. Men det finnes grøfter på begge sider, vet du. Sånn det åndelig også. Det noen som vil åndeliggjøre Johannes oppenbaringsbok. En av de mest kjente forkynnerne driver i disse dager og gir ut bøker på nytt igjen om at ting åndeliggjort, og vi har det i Kristus, og oppenbaringsboken, det noe som har skjedd det meste, og ikke tro på tusenårsrik, og ikke tro på dyrets merke som et bokstavlig merke, 666, antikrist og så videre, de åndeliggjør det. Da tror du ikke på Jesus, apostlene og disiplene. Du må tro på Guds ord. Det står klart og tydelig. Vi har dette våre veiledere også. Lyd deres veiledere. Gilbrand, Svartdal, Minos, Wisløff, Arthur Berg, David Wilkerson, Billy Graham. Det var klare toner, og vi må gi klare toner igjen. Ja. Så dette Jesus selv og Guds ord som sier, men du skal ikke frykte, og du skal ikke vente på antikrist. Vi venter ikke på antikrist. Vi venter på Jesus. Halleluja. Vi må se rett, og så må vi ha Jesus fokus. Halleluja. Er du våken? Vær i Guds ord, vær under blodet. Halleluja. Jesus kommer snart. Vårt emne fikentreets tegn. Jøden og Israel. Fikentre i Guds ord. Sammen med selvfølgelig mange andre bilder og tegn. Fikentre, det tegnet på Israel. Se på fikentreet og alle andre trær. Vi skal straks gå inn i det nå. Men jeg må vise dere nå. Bare parentes. Her har jeg kveldsbibelskole. Himmelosen evangeliske menighet. Ikke nå i desember. Men etter den første fredagen i måneden. Den første fredagen i hver måned, så har min kjære og meg lovt å være med og delta i undervisning og tale i himmelosen. Og mandagen etterpå, så har vi kveldsbibelskole, Kilden. Startet også den i Nord-Norge, og det herlig. Hvor vi tar for oss emner, da får du også et sånt her ark med forskjellige skriftsteder og hovedpoenger. Vi rekker ikke å ta med alt i en slik trekvartersamling. Så den kveldsbibelskolen, den mektig fint. Ut ifra Guds ord, så da må du komme og lytte til det på nyåret. Himmelosen, det blir det nye hovedsenteret her på Sørlandet. Sørlandet for Jesus, vi må gå sammen nå, evangeliske menigheter. Det var den. Og så har jeg vist dere før. Her det en plakat, en gammel plakat. Du vet, jeg har masse gamle ting jeg har fått og arvet og finnet på loppemarked og gjenbruk. Jeg en kremmer også, vet du. Så her på countryloven skal vi ha gjenbrukssalg og litt av forskjellige samlinger etter hvert som det blir ferdig ut på salen her. Guds plan gjennom tidsalderene, herifra og til hit, det 8 hovedsentrale profetiske tegn. Og alle disse herifra, ser armen min leer seg nå, fra Gud skapte Adam og Eva, og her, til vi ikke noe mer, og det nye himmel og jord og vi i himmelen, vi som frelst. Og de som ikke frelst, dessverre, det tungt å si det, men de i fortapelsen og den evige ildsjø. Det skal ikke sies i dag, men det dessverre sannheten det. Men imellom her det mange ting som har skjedd profetisk på disse noen tusen årene. Alt har blitt oppfylt til punkt og prikke inntil i dag. Og sentrumet ser du her. Det Golgata, forsoningen og nådens tid. Og så har du de forskjellige retninger. Jeg skal få tak i et stort kart, jeg håper og ber om det. Du som lytter, vet om noen som har store kart. Gilbrandt hadde det, vet du. Så skal jeg ha det når jeg ute her i salen og skal orientere om disse ting. Men hovedtingene i det profetiske ord,
Det Jesu Kristi forsoning og Golgata og nådens tid. Men når det gjelder studering av Guds ord, men så trenger vi enda mer å studere. Og jeg må bare, skal bare, det kom for meg angående studering. Vi trenger mer bibeluker, bibeltimer, bibelundervisning. Da mener ikke jeg fine, flotte prekener, men jeg mener grave oss ned i Guds ord. Folket er med, får lov å lese, får lov å ha samlinger. Gjerne rundt et bord, gjerne med sosialt samvær. Når denne koronatiden er over, for det kommer snart. Hvor vi går inn i Guds ord, det er jeg vant med, født opp med. Ja, fra tirsdag til søndag, eller fra fredag til søndag, med mange bibeltimer, og så gravde vi oss ned i Guds ord, for det er viktig. Og hør hva Paulus sier. Han sier til sin tjener Timoteus, når du kommer, da ha med deg den kappe som jeg lot bli i Troas hos Karpus, og bøkene, især skinnbøkene. Han studerte, han hadde bøker, han hadde skinnbøker, han studerte historien. Ja, Guds ord er det viktigste, åpenbaringen er det viktigste, men samtidig så må vi studere ellers bøker, skrifter. Det er bibelsk det, det er bibelsk. Her står det blant annet om Daniel. I Daniel 9 så står det, i Daniel 9, ja, vers 2, kapittel 9, vers 2. I det første året av hans regjering la jeg Daniel i bøkene merke til. Han hadde masse bøker. Han studerte Jeremias tid og tiden foran. Venner, vi må tilbake igjen og bli et lesefolk, et bønnefolk, et studerende folk. Ja, halleluja. Og det var jo derfor, da det står i kapittel 5 om Daniel, det var funnet opplysning, klokskap, visdom. Det fantes om han en høy ånd, kunnskap og innsikt. Innsikt, han studerte bøkene. Først og fremst Guds ord og åpenbaring. Men så må vi også ha innsikt. Vi må forklare Guds ordet. Ja, vi må forklare Guds ordet. Det er livsviktig. Her står det blant annet om, jeg fant frem det også, Nehemias. Esra, den skriftlærde, altså teologen, for å si det sånn, de leste opp av boken av Guds lov, de tolket, altså de eldste og ledelsen, de tolket, utla dem for folket, så de skjønte det som ble lest. Det er det som er problemet i dag. Som Sverre Kolmo sa, den dagen ikke læren og undervisningen er hovedtema, altså den sunne, så kommer frafallet inn. Det er derfor det har kommet inn så mye frafall. Og som dette profetordet, midt i, jeg snakker om bibelbevegelsen, de evangeliske menigheter, det er masse summensurium. Ja, var det lapskaus? Takk for meg i menigheten. Jeg elsker lapskaus. Jeg elsker det, mammas lapskaus, minnes jeg jo. Min kjære når hun lager mat, fantastisk. Men når det blir lapskaus i menigheten, thank you very much. Vi må ha noen som skjønner skriften, tolker den og legger den ut for folket. Og det er det jeg prøver nå i disse timene. Her som du ikke ser nå, så er det masse studiebøker og undervisningsstoff, som du har sett ellers når du går inn på kanalene våre, Twitter, YouTube og Facebook, så ser du rundt på kontoret, det er masse bøker og studeringsting. Vi må inn i skriften igjen. Halleluja. Så går vi inn i fikentreets tegn, jødene og Israel. Da leser jeg fra Lukas evangelium. Lukas evangelium. Kapittel 17. Kapittel 17. Og vers 37. Da svarte de og sa til ham, hvor herre? Han sa til dem, hvor åtsle er, der skal ørnene samles. Da svarte de og sa til ham, hvor herre? Jesus underviser. Og så får de spørsmål, og så spør han, hvor åtsle er, der skal ørnene samles. Her i kapittel 17 i Lukas evangelium, Lukas 21, Matteus 24, disse kapitlene, også mener de såkalte, som har det åndelige synet om at det er åndeliggjort alt, mener at disse kapitlene er mye oppfylt og gjelder jødene og andre ting. Neida, det er endetiden, det er det profetiske ordet gjelder. Jesus forteller oss det klart og tydelig.
Der hvor åtslet skal ørnene samles. Der hvor Israel, her ser du, et av mine Israel-flagg. Jeg har flere også her oppe, store, ute der, store i salen. Venner, velsign Israel. Der hvor åtslet så fort Israel rører seg, så verden der med en gang. Som gribber, det det Jesus forteller her. Der hvor Israel og jødene har vært et åtsel i mange år. Så fort de gjør noe, så høgger verden. Det et endetidstegn, et profetisk tegn. Der skal ørnene samles. Det et bilde på alle de andre nasjoner. Du våken? Ser du åtsle? Ser du ørnene? Velsign Israel. Vi ikke enige i alt hva Israel gjør, men vi skal velsigne de, løfte de opp. Jeg kommer mer inn på disse tingene nå. Jeg skal bare lese av skriftstedene, åpningsskriftstedene. Lukas 21 har jeg notert meg her. 29-30. Men når dette begynner å skje, ja, vi tar med fra vers 28. Når dette begynner å skje, da retter dere opp, løfter deres hoder for deres forløsningsunder til. Nå snakker de om bortrykkelsen, altså det forløsningen. I lufthimmelen, ikke på oljeberget. Og han sa en lignelse til dem. Se på fikentreet og alle trær. Så snart de springer ut, og dere ser det, så vet dere av dere selv at nå sommeren nær. Venner, dette her, det et bilde på Israel. Se på fikentreet. Fikentreet er jødene og Israel. Alle trær alle de andre nasjonene. Så det du skal se på i det profetiske tidsur i denne tiden, endetiden, det følg med jødene og Israel hva som skjer. Følg med de alle andre nasjoner. Dette hovedtegnet. Halleluja. Og så det Jesus. Matteus 24 underviser Jesus hele kapitlet. Matteus 24, det omhandler endens tid. Altså den tiden vi lever, det endetiden, som Bibelen kaller det. Og nå lever vi i slutten av endetiden, like før Jesus henter oss hjem. Og så sier Jesus om Israel her, i Matteus 24, vers 9, da skal de overgi dere, sier han til jødene, til trengsel, slå dere ihjel, og dere skal hates av alle for mitt navns skyld. Jødehatet øker noe kolossalt. Vi skal ta en egen avdeling med det her nå. I den delen, det blir antageligvis to deler nå, del 5 og 6 med Israel og jødene, for det så mye. Enda så skulle jeg hatt mye mer, men vi skal ta to deler med det. Dere skal hates av alle for mitt navns skyld. Hate mot jødene, motstand mot jødene. Det betyr ikke at alle som motstandere hater dem, men motstanden mot jødene, det med på at det blir et jødehat. Så vær forsiktig med hva du sier og hva du gjør, for du må ikke komme i konflikt med Guds ord. Nei, du må passe på at du, som Bibelen sier blant annet i 1. Mosebok 12:3, den som velsigner Israel skal selv bli velsignet. Halleluja. Derfor så har jeg masse... Jeg løfter frem jødene. Jeg løfter frem Israel. Og jeg frimodig i Jesu navn når jeg blir spurt om det. Og på biler og hus og her og der inne så det Israel-flagg. Og ja, American også selvfølgelig. For I am an American fan. Ja... Og det mye fake news. Nå kommer jeg på Donald Trump, men jeg skal ikke innom det, men hør bare som en parentes. Vi ikke enige i alt Donald Trump sier, og han har sagt mye rart og vil gjøre det. Men vi synes det trist han ikke president lenger. For han brukte Gud til blant annet å flytte ham på sanden. Jesus bruker hvem han vil. Han brukte et esel for å vekke profeten. Han bruker deg og meg også som ufullkomne mennesker. Han brukte Trump. Så Trump ble innsatt av Gud. Ja. Hvorfor skjer det ikke noe? Nei, vi kjenner ikke alltid Guds klokke, hvorfor han gjør ting, men en ting klart. I bless America, and I bless Israel. Ja, Israel og jødene, Guds folk, dere skal hates av alle for mitt navns skyld. Venner, vi skal gå inn på det også. Men la meg ta noe sitat. I innledningen her, når det gjelder Israel.
og jødene og profetordet generelt gjelder også dette. David Wilkerson sier, du trenger ikke å forstå alle læresetninger. Du trenger ikke å forstå Bibelen. Du trenger ikke å være teologisk korrekt. Alt du trenger er en hunger etter Jesus, og en villighet til å følge Jesus, og gjøre ham til Herre i ditt liv. Har du gjort det? Så venner, du som sier at jeg forstår ikke profetordet, jeg skjønner det ikke. Ja, men det spiller ingen rolle, du bør ikke forstå profetordet så mye. Bare vær villig til å lytte og høre. Det viktigste er hunger etter Jesus. Halleluja. Og velsignelse, åndelig velsignelse, har ikke noe med hvor mye du forstår. Nei, det har med at du har blitt frelst, lever under blodet og lever i lyset. Og så får du balsam og velsignelse. Og så studerer du ordet etter hvert. Og så har David Wilkerson et sitat til. Når det gjelder endetidens forkynnelse, som er veldig viktig. Hør nå. Jeg hører hvordan enkelte forkynnere i dag preker et utelukkende positivt budskap, som går ut på at enhver kristen skal oppleve mirakler, og at enhver kristen skal oppleve øyeblikkelig bønnesvar, at enhver skal føle godt, og alt og at hele verden er skinnende og rosenrød. Jeg er jo selv svak for slik forkynnelse, fordi jeg unner Guds folk alle disse gode helsebringende ting, men det er bare ikke slik livet arter seg, for et stort antall ærlige og oppriktige frelste, hvor trist å høre en slik grunn og overfladisk teologisk forkynnelse fra prekestolene i vår tid. Det er en fornærmelse mot Jesus, sier David Wilkerson, altså noe som bare forkynner det positive evangeliet. Det er denne form for materialistisk orientert forkynnelse som har oppdratt en hel generasjon til så dårlig å kunne utholde noen som helst for smerte, som har oppdratt oss til i så liten grad å være fornøyd med det vi har, og som har forsømt å lære oss å være ydmyke og ikke ovenpå til enhver tid. Det å tjene Jesus, fortsetter Wilkerson med i dette avsnittet, i vår tid, er i vår tid en kappestrid mange plasser, der enhver anstrengelse går ut på å vinne gullmedaljen. Ikke å undre oss over at mange i vår tid gir opp og havner i nederlag, sier han. Og hør, dette er viktig. Gå midt inn i vår tid. Ja, du må ikke være positiv, du må ikke være negativ, du må bare være positiv. Tull og tøys, som Hans Svartdal sa, Jesus er både positiv og negativ, fordi han forkynner sannheten. Ja, så fortsetter det ved Wilkerson. Fordi de greier ikke å leve opp til det bildet mange forkynnere og ledere har skapt. Der de frelste fremstilles lykkelige og velhavende og suksessrike og alltid positive tenkende. Mange fristes hver dag. Mange frelstes hver dag svarer slett ikke til dette ideal. For mange i vår tid lever med sine hjertesår, hør, sine kriser og sine familieproblemer omkring dem. Og mange ser inn i en usikker framtid i vår tid, endetiden, som også opplever at det kan være dager med ensomhet, frykt og også depresjon. Positiv tenkning, fortsetter Wilkerson med, hør, er ikke nok til å løse vår tids problemers virkelighet. Disse apostler og forkynnere i den positive tjenesten det våger likevel ikke å fornekte livets Getsemane-erfaringer, som er smertens beger, isolasjonens time,
og forvirringens natt, som alt dette inngikk i Jesus, mesterens livsstil og liv og vandring. I mange øyne i dag, og i mange forkynnere og lederes veiledning og forkynnelse i vår tid, så er den smale sti gjort om til en gullbelagt gate. Bibelen har for mange i vår tid blitt en katalog med et ubegrenset antall bestillingsslipper på livets godbiter for et hvert som ønsker å bli en sølvbeslått himmelvandrer. Men dette er midt inn i vår tid. Ja, sier han mot slutten, det ser ut til at enhver jobblignende smerte og plage blir betraktet som noe negativt. Gud er god, og den som gavmildt gir ut, mottar velsignelse i overflod. En bør alltid legge seg gode og ærlige rapporter på side, på sinne, men smerte, fattigdom og lidelse har rammet noen, hør, av de mest hellige og gudfryktige av Guds tjeneres folk gjennom tidene i Bibelen og i verden. Akkurat som de rammet Guds trofaste og gudfryktige tjener Jobb. Så hør, min venn, vi kan ikke bare ha en positiv forkynnelse, for det er ikke guddommelig. Vi må ha både det positive og det negative, men fokuset må hele tiden være på Jesus. Jesus-fokuset. Halleluja. Fantastisk. Hør om Israel, som jeg har lest om, at Israel og jødene, det er Guds åndelige vekkeklokke og tidsur. Skal du følge med i tiden? Følg med på jødene og Israel. Jeg bare kaster frem noen kommentarer nå, som vi kan gå til dyp av. Men det kan vi ikke, men jeg har bare notert meg de, så du skal få de med deg. Nå må vi vekkelsesfolket og evangeliske kristne, vi må våkne. Vi må våkne. Jeg bare ser på klokka. Vi må tale og velsigne jødene og Israel uten å bli flau. Mange kristne blir flaue, vet du. Ja, velsigne Israel. Jeg sier ikke at du skal gå ut på gater og steder og bare blåse opp Israel og jødene til alle og enhver. Men når du naturlig blir utfordret, svar naturlig, jeg velsigner Israel. Det er Guds folk, og så videre, og så videre. Det viktigste landet i verden, venner, det er ikke USA eller Russland eller noe. Det er Israel. Det er det. Det er det Gud har sin klokke på. Halleluja. Fikentreet stein, den åndelige vekkeklokke og tidsur, er Israel. Her er vi enten også, som alt annet, enten er vi med Jesus, eller så er vi mot Jesus i Guds ord. For dette er Jesu ord, er Guds ord. Ordet ble kjød og tok bolig blant oss. Noen skiller Jesus og ordet, vet du. Som Hans Vartdal sa, mange sier at, å, jeg er så glad i Jesus, er det ikke så nøye med Guds ord? Jesus er ordet han. Så hvis du elsker Jesus, da elsker du Guds ord. Og enten så er du med Jesus, eller så er du mot Jesus på dette området. Enten så er du på langs etter skriften, eller så er du på tvers om gamle Pettersen, sa Knut Pettersen. Det er om å gjøre at vi er på langs av skriften, sa han, så du ikke er på tvers av skriften. Halleluja. Og Israels løfter, vi skal gå inn på det i neste del, altså i del 6. Løftene om landet, om Jerusalem, om landet og så videre, det er ikke åndelige, men det er faktabasert. Det er Israels løfter til evig tid. Vi skal også gå inn på det palestinske folk og så videre, som ikke er noe palestinsk folk, det er arabere. De har ikke noe palestinsk land som er deres, for det er jødenes land og så videre. Det blir også del 6. For jeg ser jeg må ta cirka en halvtime nå, så at det ikke blir for lenge. Runder straks en halvtime. Hør nå. Gud, Faderen, Jesus elsker alle folk. Han elsker alle, men hans eget folk, det er jødene. Halleluja! Og vær klar over, jeg skal ha en egen avdeling med det. Jihad-bevegelsen, den militære delen, i araberverden, den øker. Og målet deres skal jeg sitere. Det er skremmende. Målet skal jeg sitere nå i del 6. Dette er mange ikke klar over.
Vi venner som velsigner Israel, som tror på Guds løfter og Guds ord om jødene og Israel, og det Jesus har sagt, vi ikke hjernevaska. Nei. Og vi ikke enige i alt den israelske regjering gjør. Nei, for den gjør ting som mot Guds ord og den. Men hør, vi tror på Guds løfter. Vi står ved Guds løfter. Vi velsigner Israel. Frelsen kom fra jødene med jøden Jesus. Jødebarnet Jesus som ble født i en stall i en jødisk familie. Han var oppvokst av jødiske foreldre i et jødisk hjem. Og Guds ord, Bibelens historiske fakta. Helt ifra første Mosebok. Du vet, mesteparten av disse bøkene og mye av det som står. Vi hadde ikke hatt Bibelen, hadde ikke vært for jødene. Men her, alt dreier seg om jødene og de jødiske folk. Med Jesus som hovedfokus. Men vi skal ikke gå i andre grøfta. At vi liksom konverterer til jødene og jødedommen. Nei, det blir feil. Jødene må bli frelst, dem også. Akkurat som hedningene. Alle har den samme frelse. Derfor så finnes det mange herlige messiastroende. En av dem er jo min herlige bror Salim. Og jeg bruker å preke i Nazaret når jeg besøker han. Og jeg håper det åpner seg nå, så jeg får ta min årlige tur til oktober neste år. Men venner, Jesus var ingen palestina-araber og født i palestina-arabisk hjem. Han var en jøde. Født som jødebarn. I en jødisk familie oppvokst. Han ble korsfestet som jøde. Han kommer igjen som jødenes konge. Halleluja, vår frelser. Velsign Israel. Fikentre, stein, jødene og Israel. Halleluja! Ja, vi tror på Guds ord. Se på fikentreet og alle trær. Ser du det? Del 5 er ferdig. Del 6 følger. Følg med. Jesus velsigne deg. Bye bye.